Mano, Trinkmobil. Ikke forstyrre ringen og ringer meg, har vi funnet ut. Det er jo ikke akkurat nytt. Ikke forstyrre, gjør jo ikke noe annet enn at gjør ikke så mye. Prøv å rette opp den kamera, altså. Den kamera, altså. Hvordan blir det nå? Det er så varmt i solen. Solen. Det blir ikke om takk snakk ennå, det er jo... Jeg så på GPS, for den er populær når jeg er på nye plasser. Men ja, jeg... Først skulle jeg den langt om ikke de skal. Jeg må først og fremst... finne en plass, og... GV Sindre SH. Ikke så mye, tror jeg. Men... får se om jeg gidder å kjøre over til... der jeg skal være en stund. Jeg bare må skru vifter ned manuelt, for... Det er Skoda. Utrop seg en bil, så ser du hva som bil det er, men jeg må... Det er en rasteplass med et greit toalett som... Vi skal først til Ulefoss. Lasersjønses, er den ny for deg? Ny for meg, ja. Men forrige grønne har ikke tatt så godt vare på den. Du omkommer reisemålet 16.19. Jeg må trykke på GPS for å se hvor skal jeg ut. Får bare... La oss skjønnses hva skjedde med den forrige bilen. Den ble sånn. Beregnet hvor mye mer han bruker på autobanen enn
der han ikke kan kjøre hvor fort han vil. Jeg tror det var 0,1 liter mer på Milo på autobanen. Det er så lite i forskjell. Ok, han skal til venstre. GPS-en snakket samtidig som vi sa Nissan et eller annet. Men det SUV. Laserskjønn synes jeg kjører Nissan X-Trail, som er en SUV, og den ligger på 0,68 på blandet kjøring. X-Trail er store biler. 0,6 på blandet kjøring. Jeg har ikke tenkt så mye på det, men jeg kommer, hvis jeg skal surre rundt i Telemark, så klarer jeg det på en halv tank, men jeg skal lenger enn Telemark. Jeg gidder ikke å bruke spyrusker når det er bil. Var det en lastbil som spruta der? Da vil jeg bare lage enda mer rip på frontruta, men den er, frontruta er jo teknisk sett kjørt 185.000, så får se om jeg skaffer min nye frontruta. Det blir
det blir fort bättre lite innesänkt lite kvar, tänker du kör väl det och så luftar du ut bilen och så det är grejt att bara ha något som dufter lite. Men det är viktigt att tänka på att lufta ut bilen när man bokar där, för jag tror många inte tänker på det, men det luktar gott. Men allt som luktar må luftas ut. Om det så är ett hus eller en bil eller ett annat med fyra väggar och ett tak, så må det luftas ut. Är det inte någon som luktar så ska det inte ha så mycket att säga så länge det vaskas. Jag måste ta ut batteriet och sätta den igen. GoPro'n ville inte streama. Nej, det var inte att det inte ville streama, men det ville inte så sig på. Jag tryckte och slog på batteribanken att det var lading, men nej, det... Jag tänkte grejt, då blir det bara lugnt. Men så tänkte jag... Selvfølgelig så er det bare å ta ut batteriet, sette det inn igjen. Det var det jeg skulle gjøre med mobilen som jeg ikke har gjort. Jeg skulle koble den til wifi. For da, hvis jeg vel ikke hadde fallet på mobilen, så... så väldigt travelt. Jag gör det nästan inte däckning då. För 4G. Det var har inte 4G. Serio hade 5G. Laserskön ses samt reamen är god. Ja, det var det. Ja, Sankt Reamen. For TTS'en er på norsk. Og Streamen er jo ikke et norsk ord. Men Sankt Olavs kjerke og sånt, det er ST punktum, så da... Man tar hensyn til at du ikke har skrevet punktum, så da er Sankt Reamen. Skrevet streamen ved STRIMEN, så... Villa Ehrenby. Det var en tunnel i den plass. Vi er på vei mot Skien. Men jeg skal bare... Tulefoss for å... Laserskjøn ses streamen. Ja. Så jeg skal... Ta en pause i plass der jeg... Har et toalett å gå på. Og skal jeg tilbake til gav for å fylle på til en rettferdig pris, og så etter det... Så...
stolt at jeg skulle hatt når jeg var i Kongsberg på besøk, for da hadde jeg giddet å streame, men ta med GoPro'en i tillegg når han hadde de problemer som han hadde, det gadde jeg ikke. Så mange seere i chatten til Neverhånd på grunn av at han har flere seere,